Vi har snakket litt om familien din, Sissel, men hva er viktigste i livet ditt da? I tillegg til sangen, hva er det viktigste for deg? Ja, men det er jo familien. Ja. Det er faktisk det. Ja. Det er jo, altså jeg tror alle vi kan kjenne på det, at sånn som barna våre, det er den nærmeste hjerteroten. Ja, men... altså, så vi, det er, ja. Og en gang blir du bestemor. Ja, kanskje. Jeg er bestefar. Er du det? Jeg er bestefar til to flotte jenter. Oh, på 3 år og 14 år. Og hun på 14 år har nå blitt 40, vet du. Sminker seg litt og har sminkeskap. Og farfar kjøper sminke. Ja, selvfølgelig. Ja, men det er stort for deg. Da ser du jo liksom at genene dine går i generasjoner. Ja. Ja. Jeg har bonusbarnebarn da. Å, så flott. Så det er jo heldig. Hvor gammel er bonusbarnebarna? Oi, ja, det er jo 12, 13 ja, så er det 9, og så er det snart et år. Så flott, snart et år. Ja. Oi, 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 så flott. Så det er stas. Ja, det er stas. Ja. Du skjemmer dem bort, for det er lov. Besteforeldre kan skjemme bort de selv. Ja, jeg synes det var litt... vi har matte på trappa hjemme hos oss. Ja. Der står det, her skjemmes barnebarn bort. Står på matta. Ja, det er lov. Og alltid når jeg er ute og reiser på turnéer, ja, så er de veldig spente. Jeg burde ikke ha kjøpt noe dyrt. Nei. Det kan være sånn liten ting og sånn, ja, fra Amerika eller et annet sted. Ja. Liten ting. Ja. Bare at farfar har med noe. Ja, ja. Det er det viktigste. Det er veldig viktig. Ja. Og så skjer det, jeg tenker at sangen og musikken blir enda mer viktig også, ja, nå. Ja. I den litt tøffe verden vi lever i. Ja. For vi kan jo snart ikke se på nyheter uten at det er triste ting som kommer opp, og da gå på en konsert som du var inne på, oppleve noe glede, mm, oppleve noe latt. Mm. Det er det. Det er noe med det. Å oppleve sanger som berører, og som gjør at du... Men at du kan få lov til å gå inn i et annet univers, da. Ja. Og nå er vi her, og ja, det som vi opplever her nå, det finnes kun nå. Ja. Det synes jeg er det fine med konserter. Det er her og nå. Ja. Ja. Og som du sa, samspillet. Ja. Mellom scene og publikum, det er, ja, bare de som står på scenen. Ja. Som kan få lov til å oppleve livet sitt. Ja, det er jo ingen andre som kan få lov til å oppleve det. Nei. Det er adrenalinet. Ja, publikum blir jo litt med da. De er det. De er med. De er med. De er med. De er med. Mm. Jeg har alltid sommerfugler i magen jeg, før jeg skal inn på en scene. Har du det? Er du helt avslappet når du sitter i garderoben og hører nesten introen går og du skal, ja, hvis inn? Hvis introen går, så er jeg jo for sent på det. Da har jeg, ja, ikke... Da er jeg i hvert fall ikke rolig. Du skal være på. Du skal være på scenen når introen går. Nei, altså, det, jeg har det mer sånn at jeg... Altså, jeg kjenner på en sånn forventning. Ja. Og en enorm glede. Ja, det er glede. Ja, det er altså, mer ikke... glede enn nervøsitet. Ja, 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 ja. Mye mer. Ja. Mye, mye mer. Ja. Altså, det er mer det at jeg bare gleder meg til å få komme ut og få dele med publikum, da. Ja. Det som... Ja, det som sangene og det som vi har øvd på, og det som, ja, vi har lyst til å dele, da. Ja. Hvis man skal si det sånn. Altså, det er jo litt det der med at vi... Vi er jo stolt og glad over det yrket vi har. Ja, og da, ja, og da blir det også til at man gleder seg enda mer til å, ja, dele det. Har du tenkt noe på at vi er oppe til eksamen hver gang vi går ut på scene? Og så får vi karakter, og karakteren kommer fra publikum. Ja. Alle sier at vi skal oppe til eksamen. Jo, en artist er oppe til eksamen hver gang. Ja. Det er jo som å komme til muntlig eksamen. Og det er litt skummelt også. Muntlig eksamen hver gang. Ja. Jeg synes egentlig det er ganske ålreit, ja. Ja, det er det. Det er det. Også når det er...